Rose. Nærlesing. Noe du alltid må gjøre før du skriver en tolkning. Først leser du eksamensoppgaven grundig. Tolk diktet Rose av Marie Takvam. Kommentar. Du skal skrive om både form og innhold i diktet. Du skal bruke relevant fagspråk og konkret eksempel fra diktet. Ok, sensor vil at du skal skrive en helt standard dikttolkning. En tolkning innebærer at man tar for seg form, altså litterære virkemidler, og at man knytter disse opp mot innhold, altså tematikk. Kommentaren til oppgaven forteller deg bare det du allerede vet. Fagspråk og konkrete eksempler hører hjemme i enhver fagtekst. Selv om du ikke bør bruke mer enn 1,5 timer på et kort svar, må du ikke gripe tak i de første virkemidlene du finner. Det er en vanlig bommert. Les verket, vers for vers, del for del, mens du kikker på både form og innhold. Vær åpen for diktet. Første vers lyder: Fordi jeg er kvinne. Fordi jeg er kvinne? Så hva da? Her kan du se på konteksten. Nederst står det at diktet er fra diktsamlingen Auger Hender 1975. Diktet er utgitt i FNs internasjonale kvinneår, midt i feminismens blomstringstid. Konteksten åpner dermed for at dette kan være et feministisk dikt. Leser du diktet historisk-biografisk, altså i lys av forfatterens eget liv, kan du også gå for en slik lesning. Marie Takvam var nemlig erklært feminist. Visste du det? Kanskje ikke, men bruk gjerne 4 minutter på å lese om forfatter og epoke på snl.no eller andre tillatte sider. Ok. Fordi jeg er kvinne. Setter deg håret mitt opp i krans. Ja vel. De pynter henne. Krans? Skal det leses billedlig eller bokstavlig? Umulig å si foreløpig. Og hvem er de? Trer de frem i løpet av diktet? Nei, de forblir ansiktsløse. Dette åpner tolkningsrommet. Du må selv tenke deg frem til hvem de er. Men følger du den feministiske vinklingen, er de mest sannsynlig menn eller kvinner styrt av disse. Et mannsstyrt samfunn kan vi med et fremmedord kalle et patriarkat. Vi leser videre. Slip de neglene mine. Se litt på ordvalget her. Vanligvis sier man filte eller klippte negler, men ikke slipte. Så hvorfor dette ordvalget? Her kommer et fagbegrep, konnotasjon. Vi kan si at slipte vekker flere konnotasjoner. Om noe skarpt og farlig, eller om det motsatte, slipper ned og ufarliggjøre noe. Slipte kvinnenegler kan dessuten uttrykke femininitet. Ja, til og med seksualitet. Røde spisse negler rundt en drink, for eksempel. Tar du forresten forskjellen mellom assosiasjon og konnotasjon? En assosiasjon er en kobling mellom ord og bilder inni en persons hode. Men folk assosierer ikke nødvendigvis likt. Derfor bør du unngå å bruke ordet assosiasjon i en tolkning. En konnotasjon, derimot, er en assosiasjon som alle deler. Spiss ørene. Når noe kan bety forskjellige ting, tolkes på flere måter, er det høyst sannsynlig snakk om et språklig bilde. Og språklige bilder er en egen gruppe innen de litterære virkemidlene. Det handler enkelt sagt om at ordene har en dobbelt bunn. Viktige språklige bilder er simile, metafor og symbol. Men er du usikker på hvilket virkemiddel det er snakk om, kan du alltid bruke begrepet språklig bilde. Ok, de slipte neglene kan altså leses billedlig. Er det flere språklige bilder her? Måla munnen min rau. Sminkesession, ja vel, hva kan det bety? Røde lepper er som velpleide negler også et symbol for den feminine kvinnen. Men legg merke til at alt foreløpig handler om hennes ytre. Hva med tankene hennes, viljen? Og virker hun ikke fanget og fremmedgjort? Hun bestemmer ikke selv, men er et passivt objekt for deres handlinger. Det samsvarer også godt med en feministisk lesning. Kvinnen har tradisjonelt måttet tilpasse seg mannens ønsker. Så,
Hva ønsker de å oppnå med denne friseringen, slipingen og sminkingen? Siste vers i første strofe lyder: Ville skape meg om til ei rose. Aha, dette styrker antagelsen om at det var lurt å lese versene billedlig, for ingen kan vel faktisk skape noen om til en blomst. Men hva betyr det da, at de vil skape en om til en rose? La oss først kikke litt nærmere på ordet rose, som også er diktets titel. Hva representerer den? Jo, rosen er en vakker blomst, dyrket frem av gartneren. Den kan du plukke, men pass deg, griper du den uforsiktig, kan den stikke deg. Tradisjonelt har mennene likt at kvinnen har litt sting, men først og fremst skal en kvinne være vakker og medgjørlig. Rosen oppsummerer dermed det tradisjonelle, klisjéaktige kvinneidealet som de prøver å forme henne etter. Da passer det ekstra godt at rosen som symbol også er en klisjé, fordi det er brukt så mye. Ok, det er de mot henne. Så hvem av dem får vår sympati? Ingen tvil, det må være kvinnen, ettersom hun er A, vår hovedperson, B, et offer, og til slutt C, fordi hun er et jeg. Takvam kunne ha skrevet ho, men da ville hun blitt fjernere for leseren. Det er lettere å identifisere seg med et jeg. Ok, over til siste strofe. Nå, i kveld sola. Oi, plutselig nåtid. Skifte i grammatisk tid er neppe tilfeldig. Noe er i ferd med å skje. Men hva? Kveldsola, er den også et språklig bilde, må tro? Hva med kveld? Noe går mot slutten. Kan det være livet hennes? Solen er en kraft, ofte positiv, men også veldig sterk. Er denne styrken mannlig eller kvinnelig, tro? Vi må lese videre. Ser jeg skuggen min drage seg ut? Oi, skummelt! En lang skygge er truende, bærer illevarslende bud om at noe kan komme. Men hvordan kan vår heltinne, som har levd et liv i undertrykkelse og vært så liten, kaste en så lang skygge? Skyggen bærer muligens bud om endring, at hun er i ferd med å bli større, sterkere. At den sterke solen er på vei ned kan bety at noe snart er forbi. Kanskje det ikke er livet hennes, men mennenes æra som går mot slutten. Du ser at de språklige bildene i andre strofe er mer dramatiske og truende enn i første. Kjenner du at denne kontrasten i billedbruk og grammatisk tid skaper en spenning i diktet? Det blir interessant å se om siste vers utløser spenningen. Bli til et kvastsverd. Ja vel! Kvast nikker til det tvetydige slipte motivet i første strofe om noe farlig. Vårt jeg synes å være på offensiven. Hun synes ikke å gå mot sin grav, men snarere mot hevn. Fra å være en slags prinsesse Tornerose er hun blitt et skarpt sverd. Hvordan gikk det til? Feministisk lesning antyder at de gjorde en bommert. Kanskje slipte de neglene hennes for skarpe? Trolig er det summen av de negative opplevelsene som har gjort henne sterk og revansjelysten. Hvordan vil dette ende? Som i de fleste gode dikt er slutten åpen og tolkningene mange. Det kan jo tenkes at hun tar blodig hevn. På den andre side kjemper feminister sjelden kampen for kjønnsbalanse med vold. Sverdet blir derfor en trussel, men ikke blodig. Jaha, da er du kanskje ferdig med nærlesingen? Nei, det er akkurat som om noe mangler. Hva med kransen i første strofe? Den tolket du aldri. Krans, torner, tornekrans. Aha, Jesu tornekrans. Torn henger sammen med rose, og rosen er på sin side et symbol for nettopp Jesus. Du kjenner kanskje salmen «Det hever rose sprunge». Det litterære virkemidlet å hentyde til kjente tekster kalles en allusjon. Bibelen er den teksten det oftest alluderes til. SNL.no kan dessuten fortelle oss at Marie Takvam vokste opp i et kristent hjem, altså kunne hun sin bibelhistorie. Hva er så poenget med denne allusjonen? Jo, Jesus var god og snill, men radikal.
Han ble plaget av konservative menn, men motstanden gjorde ham sterkere, og han skapte fra et kristen ståsted et mer rettferdig samfunn. Diktets grunnsyn har vi tolket oss frem til å være feministisk, men ellers er parallellen mellom Bibelens og diktets fortelling slående. Bra. Det er flere ting du kunne ha nevnt, som at diktet har flere bokstavrim, men ellers er fritt og modernistisk i formen. Men ikke alt kan med, og du har allerede så mye stoff at dette kunne blitt til et helt langsvar. I neste film kan du se hvordan alle disse tankene kan presses inn i et lite kort svar.